lite. Lille Sigrid. Jeg kom en dag etter. Nå er det jo, han kom en par timer opp til. Nå jobber du på trygt. Han slår, han biter. Nei, nå vet jeg det. Han er så snill. Altså, de river vel ikke ned noe. Hva er så spike, du? De er jo ikke i soppa. Hoppa ned, han bare, jeg fikk være her. Nei, nei! Spotta ut. Det er plastbiter.